midt på natta, klokka 3, hoppetau. Og bare 100 stykker som stod rundt, ikke sant? Svært hoppetau, og bare svingte det her rundt, og 10 stykker inn og hoppe. Oh, that sugar swing, you got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat, keep it on repeat. Starfestivalen 2019, det var jo årets høydepunkt. Det er jo den største festivalen. Det været, så mange mennesker, så mange forskjellige scener med forskjellig type musikk, og så mange kjente. Det er jo noe spesielt altså, med været, for jeg synes de treffer hver gang. Ja. Så intens varme, så sydende varme. Vi har kjøpt værguden i den helgen der. Ellers så er det et eller annet spesielt, for det er hver gang. Det viktigste vi har er nesten bildene fra Stavern 2019, fordi det er jo tross alt halvannet år siden jeg føler jeg har hatt noe sånn vibe i det hele tatt. Å se tilbake på, og samtidig så er Starfestivalen ganske tidlig på sommeren, så det er det første man åpner festivalsommeren med da, og åpner generelt sommerferien da, med å dra på Stavern. Så det er jo det første vi kommer til å gjøre nå som samfunnet er åpnet også, er jo å dra på Stavern. I tillegg så møter du alle som du ikke har sett på lenge, som har reist vekk, startet på studier. Som vi tidligere har med seg nye venner, som du også kan bli kjent med. Stavern er jo perfekt av å møte... For å møte nye folk. Mm. Så Stavernfestivalen starter jo på en tirsdag, altså campen. Men jeg føler oppi her, den jobbdagen på mandagen, altså jeg er på festival da. Det er liksom så deilig å koble helt ut. En uke med alle kjente. Da har du 2 dager med gutta, varme opp, telten og alt, og så starter selve konsertene og det store brakeløs på torsdag. Men også det beste med festival må jo være å våkne på campen, og det første du ser er gutta får en kald eller eventuelt lunka pils i hånda til frokost. Dere skal være med på campen, bli skittende, dirty, og leve det festivallivet som det skal være. Jeg tar med soundboxen og en tannbørste her, så er det alt jeg trenger. Hold med tannbørsen min der. Det er utrolig hva det skiltet gjorde. Altså, for det første, det var et skilt, sånn. 2 påler ned, LED-striper rundt, og telt på den formasjonen her. Og automatisk da, så blir det et eget område. Det som var merkelig var at Kirvangen startet med 5 telt. Men jeg kan ikke telle hvor mange telt som var på siste dagen. Så det ble en sånn liten gruppe av det. Det er det som er da, når du har god stemning, så kommer det masse folk med en gang, automatisk. Og det hjelper jo med en soundbox og litt dårlig musikk som du pleier å spille. Jeg er jo elektriker og glad i lys. Så jeg fikk ordnet noe strøm, og en sånn LED-stripe som er gummibelagt, midt på natta, klokka 3, hoppetau. Og bare 100 stykker som stod rundt, ikke sant? Svært hoppetau, og bare svingte det her rundt, og 10 stykker inn og hoppe, med noe godt i hånda. Stavernfestivalen er jo Norges største festival, og det den har, som ikke de andre har, er den campen. Du får et helt synssykt samhold, og også det positive her, er at det ligger utenfor byen, så folk forsvinner ikke på byen, de blir på stedet. Det har jo vært køer, lange køer inn på Stavernfestivalen, utsolgte billetter før korona. Og så tror dere det blir nå, det har vært stengt liksom i 2 år når vi kommer til Stavern 2022. Folk bør være tidlig ute for å skaffe seg billetter, og også derfor da, være på campen, så har man jo også muligheten til å dra bort mye tidligere. Jeg kjøpte 10 camp-billetter. Hvordan kommer man seg fra campen til festivalområdet? Altså, det kan være litt sånn negativt og positivt, for det er fort et kvarter, 20 minutter å gå. Men det er et helsikest godt forspill med alle som går bort, i sånn nesten kø bortover. Og så går det da rusen på vei tilbake. Jeg tror jo at Stavern kommer til å være forberedt på at det har vært korona i halvannet eller 2 år. Og jeg tror de forventer stort innrykk. Så her må vi kjøpe billettene tidlig. Og jeg tror også at de kommer til å ha et godt opplegg.